Jeg synes også maten har vært veldig god. Man forventer litt sånn halvfabrikata når det Tex-Mex, men her alt hjemmelaget. Du får litt sånn drahjelp fra han Thor i starten, men allikevel du klarer å lande alt på egen hånd, og det veldig imponerende. Det ser veldig godt ut. Og med det lille sirkuset du har på avslutningen der sånn, med den flytende nitrogenet. Kjempebra. Bra jobba. Da det gjestenes tur til å gi sin vurdering. Maten først. Kort oppsummert, så synes jeg det var et veldig gjennomført tema. Der nitrogenisten var kanskje ikke helt Mexico, men det var liksom Mexico-farger på en måte. Rett og gult. Så veldig gjennomført, og masse gode smaker. Ja, Vegard? Jeg synes maten var amazeballs. Såpass. Nei, jeg har ikke noe å ta på maten i det hele tatt. Nei. Det var helt nydelig. Forrett, hovedrett, dessert. Alt gikk rett ned og smakte utrolig godt. Du, Daimel? Jeg usikker, for jeg liksom vet ikke hvor jeg skulle legge lista. Hvor skal jeg legge lista, liksom? Det det som så vrient med ukas første middag. Det kunne jo vært bedre. Okay. Så det som ligger på mellom 4 og 5. Klar, Vegard? Jeg tror jeg gir... det er så drøm å gi ternekast på det her. Det har jeg alltid ventet på. Men jeg gir nok en 6er for maten, absolutt. Oi, oi, oi. Caroline? Jeg gir en ternekast. 5. En 5er, Emil. Du får 5. Se hit, du, Emil. Ja, jeg synes også det har vært en veldig fin dag i dag. Du rolig og fin på kjøkkenet, du vet hvor du skal, og det alltid betryggende å se. Og det veldig imponerende, spesielt med desserten, synes jeg, hvor du får da laget en god, men enkel vaniljeis, og den såpass god i konsistens. Med den lille enkle toppingen, så det en perfekt dessert for meg. Og forretten, der også det meste på plass, men marineringen litt lang, så du får litt sånn mye uttrekk av proteiner, som gjør at det blir litt sånn udelikat. Og hovedretten, enkelt, men samtidig kunne vært helt perfekt hvis du hadde fått hvile kjøttet 10 minutter. Men altså, du skødde litt, men likevel, bra jobba. Men hva synes gjestene? Maten, maestro? Ja, altså, i dag så var maten veldig god. Jasmin? Det var forretten hans var bedre enn min. Det litt bittert å innrømme. Tuva? Det eneste jeg har å trekke på, det var at han kjørte på med rå fisk. Og jeg sa det på mandagen, og jeg egocentrisk som jeg er, så er jeg bare opptatt av meg selv. Ja. Jeg sa at jeg ikke likte rå fisk, og han valgte å ta rå fisk og sa sånn, nei, den marinert i lime og liksom bla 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 bla. Jeg ble litt såret faktisk. Terningkast? Kan det ikke bli bedre enn dette? Nei, det kan ikke bli bedre. Det blir 5. Ja. Jeg går for at han får terningkast 5 på maten. Hadde han kjørt noe, kanskje med stikklaksen litt, så hadde han fått en 6er. Men den var altså veldig god mat. Veldig god mat. Ja, dette har vært absolutt en flott dag og en fin og verdig avslutning på uka, og jeg liker veldig godt menyen din. Forretten med røbbe til skjevr og dette her sånn, som en veldig, veldig god måte å starte på. Det bare et par småting som skal til for at dette her ordentlig godt. Hovedretten så egentlig det samme som gjelder. Du har hjemmelavde burgere, det hjemmelavde burgerbrød, hjemmelavde burgerdressing med blåmuggeost, det hjemmelavde fries, så alt ligger til rette. Man mangler bare de siste elementene, og så det desserten som også kjempegod i seg selv. Tenkte bare noe spøtt, så har vært helt innertier. Og det som også gøy å se, den der gleden du har ved å lage maten, det når du blir begeistret for at yes, se på den deigen, den hever seg, og du liksom liker å ta på ting og jobbe med det. Veldig, veldig godt å se. Og når det sagt, så det også bare en ting å ønske deg. En fantastisk god feiring videre. Hurra og gratulerer med dagen! Og nå får vi se hva terningene har å si. Maten, Asbjørn. Ok, maten forrette, ganske enkelt med røbbet og... Skjevr. Skjevr? Yep. Lundskjevr. Men det smaker veldig godt. Hamburgerne kan man også tenke enkelt, men alt laget fra bunna. Det veldig imponerende. Yep. Desserten det som vipper det til å bli en 6er faktisk, for den var best ever. Asbjørn? Det veldig lite å trekke. Det blir en ternekast 5 for maten. En 5er, Jonas. Egentlig så var alt var egentlig kjempegodt. Ja. Nå er jeg så mett at jeg... Det er litt sånn matkvalm, men det må jo være et godt tegn egentlig, for Martes del. Ja, egentlig. Det sella mellom en 4 og en 5er, men den desserten... Smekk. Ja, si tallet. 5. I
gjestene virker strålende fornøyd, og det ser også veldig fint ut her jeg sitter. Jeg er veldig imponert over at du har klart å få sjøkrepsen, den var kokt på forhånd, til å likevel bli såpass saftig som det virker som den ble. Hovedretten ser ut som en klassisk mesterverk av en vilthet, altså det liksom de klassiske smakene, og det ser ut som det veldig godt tilberedt også. Skulle selvfølgelig hatt litt bedre bruning på kjøttet, men stekegraden jo helt optimal. Desserten, kanskje litt rotete med sjokolade, men likevel panna cotta med sjokolade og bær. Ja, hvem kan ikke la seg fortrylle av det, så bra jobba! Dere kjenner konseptet. Terninger først for maten. Kjør i vei. Måltidet var helt perfekt. Forrettene var strålende. Krepsen var helt smørmyk. Kjøtt var helt perfekt. Rett og slett imponert. Desserten var kanskje litt kremete etter litt min smak. Og kanskje vinen fikk litt lite plass. Men totalopplevelsen var nærmest topp. Men nærmere topp kommer det ikke. En femmer, Anette. Jeg synes det var helt topp. Ja. Så hun får seks av meg. En sekser, Martin. Jeg har jo et konkurranseinstinkt. Jeg mener jo livet en konkurranse. Oh, okay. Og at man må trekke ned for å ha en bedre sjanse til å vinne selv. Brutal. Men siden Rudi så nydelig som hun er, og maten var så god, så... Nå jeg spent. Seks. Menyen i dag ganske enkel, men sammensatt gjennomgående av gode smaker som lett å like. Men håndverksmessig så ramler det litt innimellom. Fordi laksen i forretten er litt for mye bakt, og det litt for bløt crust. Kyllingen, det for mye ost til kyllingen og spekerskinken, og vi samler selvfølgelig en sky for å binde smakene sammen. Og på desserten så burde det kanskje vært en vaniljeis for eksempel, for å også da smøre godt sammen med sjokoladen og bærene. Men min forventning til deg var såpass lave at du kommer deg ganske godt gjennom, og det tror jeg også gjestene sitter med at jøss! Kan Christer Falk lave dette? Og det det likevel ikke så galt. Men nå terningkast først for maten, Nils Ole. Forretten, kjempegod. Hovedretten, deilig. Desserten, skjønn. Karakter, 6. Martine? Både forretten, hovedretten og spesielt desserten var absolutt nydelig. Marte? Maten var kjempegod. Ok. Og jeg tenker sånn, jeg kunne fått noe som var bedre. Men allikevel. Likevel så. Så kunne jeg ikke det. En seks. Terningkast 6. Er ingen tvil om at han for innsats og gjennomføring fortjener terningkast 6. Og med hele 3 seksere får Christer 18 poeng for maten. Ja, at du en gris, det kan vi være enige om, men at det var så innmari bra, det vel litt sånn relativt. Og for meg så det litt synd at fokuset på et måltid dreier seg om at det skal være praktisk, det proteiner, og det skal være sunt, og det ene med det andre, i stedet for at man tenker det skal dreie seg om maten. For med det så får man en helt annen stemning, som også kanskje litt mer latter under underholdningen. Men nå skal vi ikke ha latter, men terningkast. Hva syntes du om maten, Vegard? Catch! Whoop! Forretten... Likte ikke ingefæren, dessverre. Hovedretten, litt mye grønt som jeg ikke klarte å blande inn i alt sammen. Desserten, litt for sunn. Okay. Så jeg gir maten en 4. Ok, Sandra? Maten var... Ja, vær ærlig nå. Var god. Det var bare risen var litt underkokt, og kyllingen var litt underkokt. Og så hadde jeg fått en del hjelp. Ok, Caroline, hva syntes du? Caroline, ja. Om maten. Maten var overraskende god. Jeg hadde ikke forventet meg mat av den standarden. Men han juksa, og risen kald, og desserten var for sunn. Konklusjon? Så han får en svak 4 for mat. Nok en 4. Sandra? Caroline fikk 5 på mat. Jeg gir han 4. Ja, det ble nok litt i kraftigste laget denne desserten her sånn, og det da god grunn til å følge oppskrift nøye neste gang. Og oppskrift har du fulgt i hele dag, men det blir liksom skranglet i hele veien. Forretten, der det kokte sjøkreps på forhånd som da grilles opp, og de blir litt tørre. Hovedretten, litt grapsete både salat og gryte. Men det da også godt poeng at du aldri har lavet denne maten før, så tenk på det neste gang, vær nøyere med oppskriftene, og kanskje ha en testkjøring. Men helt galt, det var ikke. Så var det disse evinnelige terningene da, mat til henne. Maten, litt tørrkreps, gode smaker, litt kanskje enkel dessert, karakter 4. Ja. Det en god karakter. Ja,
Lasse? Han er ikke en kokk av yrke. Nei, stemmer. Så jeg kan ikke trekke han som ville gjort den hvis han var en kokk av yrke. Han er en otosnapper på en stand-up-bord, så han på fem. Han spetter. Det blir en treer til Nilsi. Ja, da. Jeg synes maten ikke var bra nok, dessverre. Veldig fint at du er fornøyd, men jeg tror ikke du er så opptatt av detaljer innenfor mat, for jeg ser ganske mye som burde vært annerledes. Forretten, suppa, den er blitt tung og kremet. Jeg savner liksom freshere tilbehør. Og fisken er sånn, også får litt mye røff behandling. Samme fisken får også samme røffe behandlingen, er overstekt. Pastaen er overkokt. Sausen er den samme tykke, kraftige, kremete som du har i suppa. Så det blir veldig likt alt sammen, og det er alt veldig hverdagslig. Desserten, den redder deg litt inn på, fordi den får en ganske god konsistens. Men likevel, du glemmer å sila, så du får de der gelatinstrengene i, som ikke er gode å spise. Og det ser litt sånn herja ut med her sånn også. Men så fornøyd som du er, får vi bare håpe at gjestene også er, så det blir godt med poeng på deg allikevel. Vi får se. Hva syntes du om maten, Gard? I og med at han har valgt to fiskeretter som krasjer litt i hverandre, to lakser som slåss, så var det kanskje ikke så bra. Rudi? Panna cotta var veldig god, det synes jeg. Annette? Og siden det mandag? Jep. Og han er først, og dette tross alt en konkurranse, så får han altså en firer av meg. Ja, godt. Jevnt over. Veldig bra. Fire fra deg også. Fire. Rudi? Det smerter meg å gjøre det, Morten, men det blir ikke mer enn tre. Nei. Men det har ikke vært den beste matlagingen i dag, hummerforretten din. Den litt sånn stusselig og mangler den ekstra kjærligheten. Og det er kanskje litt fordi du kjenner ikke råvaren godt nok og vet hvor du skal. Men litt mer juice og litt mer love rundt hummeren, så har vært mye bedre. Hovedretten, den med lammet, skulle vært litt mindre stengt. Og så var det litt bedre traktert poteter, så hadde det også blitt mye bedre. Desserten, der et godt utgangspunkt, men det har vært litt for uvern med sammenpiskingen av mossen, som gjør at den også blir litt flat og endimensional også i konsistensen. Så ikke noe høydere her i dag, men heller ikke noe krise. Men terningene bestemmer, så da er det tid for trilling. Først for maten, Karin. Maten i dag har vært helt grei. Mats la opp til en veldig avansert meny. Og hummeren var jo veldig god forrett, men han brukte ferdig masseprodusert chili-majones. Ikke bra. Johanna? Hovedretten var dessverre den var god, men det fikk vi ikke smakt, for den var så full av salt at han saltet ihjel den retten. Dennis? Den beste desserten så langt. Uten tvil. Det synes jeg det var toppers. Så jeg gir det en femmer på mat. Johanna? Jeg er litt skuffet, altså. Sånn matmessig. Så fra meg så blir det tre på maten. Karina? Han har mye å gå på når det gjelder kjøkken. Han får en tre. Ja, men jeg er ganske sikker på at du får i hvert fall en treer her, for dette er langt ifra det verste vi har sett gjennom historien, selv om det også er ganske langt fra det beste vi har sett. Suppa du hadde var jo langt ifra noe suppe. Det var en sånn ubestemmelig kylling i en ubestemmelig tomatsaus. Hovedretten, altså tacoen, det var vel sånn greit innenfor, mens desserten, der sklei du unna, og det ble helt ubestemmelig alt sammen, og det ble nok litt for enkelt, og det er kanskje nesten enda bedre å bare servere en pose med chips og sjokolade, så hadde man i hvert fall hatt noe godt å spise. Men hva syntes gjestene? Terningen skal trilles først for maten, Karina. Dennis bomma på forretten, han bomma på desserten. Og det var ikke taco, som han sa det var, det var burrito, men alt i dag har vært noe helt annet enn det. Så det er egentlig greit. Ja. Mats? Suppe som ble til saus, som ble til puré. Helt ok. Taco, alltid en vinner. Litt kjedelig, skulle gjerne ha mer spice. Desserten, kjempespennende og god. Men det var ikke den største utfordringen du ga deg selv. Så blir det fire fra meg. Karina? Ja. Han får en treer. Ok. Johanna? Jeg er redd for hva jeg skulle komme til å gi Dennis, men det blir faktisk en to på maten.